For meg er helsepolitikk ekstremt viktig, og det er grunnen til at jeg meldte meg inn i Arbeiderpartiet. Jeg har, fordi jeg har den familien jeg har, fått delta i helsevesenet i over 20 år. Fått den beste hjelpa til mitt barn som trengte hjelp hele livet. Av de beste legene, av de beste psykologene, av de beste fagfolkene, sykepleierne og forskerne. Det er jeg opptatt av at alle andre også skal få, uavhengig av hva slags sykdom eller skade du får. Noen sier at det er ikke så farlig om vi overlater en del ressurser til private sykehus. Nei, kanskje er det ikke det. Men tenk, vi får ikke flere leger av at det blir flere private sykehus. Vi får ikke flere sykepleiere eller forskere. Vi får ikke flere fagfolk. Det er det samme antallet som skal hjelpe oss. Det private sykehus selvfølgelig gjør, er å ta de sykdommene som er lønnsomme, de operasjonene som er lønnsomme. Alle vi andre som trenger et offentlig helsevesen får dårligere tilbud. Færre leger, færre sykepleiere, færre spesialister, mindre ressurser. Vi smører de viktige ressursene vi har utover, slik at noen får et bedre tilbud, men mange av oss får et dårligere tilbud. For meg så vil jeg si den største friheten og den største stoltheten jeg har følt av å være norsk, er nettopp å kunne være et offentlig helsevesen hvor jeg vet at de beste folka jobber, og mitt barn fikk den beste hjelpen. Det var trygghet, og det var en følelse av frihet som jeg håper alle andre også får føle dersom de kommer i samme situasjon. Godt valg!